Det går på frem, hadde svigerfar lært seg å si, av strilene, og han lette alltid etter det positive. Og det er faktisk lett å finne sånne ting som vi kan takke for, og det er godt for oss å gjøre det. Men å takke for motgang og prøvelser, det er vel nok så fjernt for oss. Jeg har mange ganger sittet i begravelser og sunget om det der fjerne. Takk min Gud for alt som hendte, takk for alt slik du det gjør, takk for dag som til ende, takk for dag som ennå er. Takk for fager vår som strømde, takk for høsten kom. Takk for tårer som glemde, takk for hjertefred i barn. Prøver dikteren her å si det samme uforståelige som Jobb sa. Herren ga, Herren tok, Herrens navn være lovet. Å bli syk i å miste noe, dess sterkere vi har vært knyttet til at alt skal gå på fram, dess mer kan vi føle oss tappet, når det faktisk går andre veien. Men samtidig så tror jeg at de som har vært vant til å se fremover med håp i øynene, Gud skal gi dem rett. En gang jeg lå på sykehus, så fikk jeg oppleve på nært hold at det var den gamle damen i nabosengen med alvorlig sykdom som holdt motet oppe for oss andre, både personale og medpasienter, vi så snart skulle bli friske igjen. Hun var så fin. Hvorfor er jeg så glad i salmene? Og prøver å få deg til å synge med. Fordi salmene vet om gleder og sorger, og de vet hvorhen vi skal gå med det alt sammen. Det er han som kan bære det. Jeg er i Herrens hender, i alt som med meg skjer. I smil og gråt jeg kjenner, at Herren er meg nær. Om jeg i dype daler må gå den tunge vei, fra himlens høye sale hans øye følger meg. Nynn med.